Berseba. Kom og se. Berseba. Enorme snømengder har skapt trøbbel i Nord-Norge. Oh my god! Hva? Er det kønt? Får du kåpet den? I Lofoten har det snødd mellom 70 og 200 centimeter. Søndag var snøskredvarselet på grad 4, den nest høyeste graden. Vi har blant annet i natt hatt brandmannskap på vakt på brandstasjonen for at vi skulle være sikre på at vi var i stand til å kjøre utrykning hvis det ble behov for det. Ellers så har vi også noen utfordringer i forhold til busstrafikk. Vi har ikke kunnet kjøre skolebuss i dag, derfor er en del av skolene våre stengt.